The 9th of November, 1966. My half-brother Fred went missing. Fred was a boxer. I was a writer. Hun skyld med, unge dame. Jeg så dem allerede med hos, tror jeg. Men jeg kunne ikke ta mine egne øyne bort fra dem. Before I was born, there was only my mom, my dad, and Fred. And Dubuque, of course. For a long time, Fred was all I had. I would never have survived the 60s without him. Herregud. Det var jo over 10 år etter at Fred forsvant. Han har vært her. Fred lever. Fred! After he disappeared, I guess I got used to coping with him not being there. But now that I knew he'd been back, that wasn't possible anymore. Fred har vært her. Har du tenkt å begynne å bokse? Nei. Det mange år siden. Han sa han skulle dra nordover. Sverget på at jeg ikke skulle si noe. Pappa! Jeg ber bare om din tilgivelse. For mine ugjerninger. Jeg må vite hva slags ugjerninger Gud skal tilgi deg for. Jeg vil vite hvem jeg er. Du er Fred Nilsen. Han ville finne ut om det han hadde gjort var riktig eller gærent. Skal jeg drepe faren din for deg, barnet? Han sa han hadde drept 2 mennesker. I had to find my half-brother. I had to find Fred.